Hei, Espen. Jeg kom akkurat på en litt morsom feature. Jeg vet ikke om du veit om det, som kan være ganske nyttig for å lære språk, blant annet. Du vet jo sikkert at Mac har innebygd det å lese høyt på engelsk. At man kan velge å lese paragrafer høyt på Altså, det er ikke en perfekt stemme, men det er en rimelig bra stemme, iallfall. Faktisk ganske mange forskjellige engelske stemmer å velge mellom. Men det jeg ikke var klar over, var at de også tilbyr veldig mange andre språk. Hvis du ser her, hvis du går på System Preferences, og så Text to Speech, så ser du de har masse forskjellige stemmer her. Men man kan også da installere nye. Så her ser du at jeg har kinesisk fra både Kina, Hongkong og Taiwan. Jeg har tysk, hindi, indonesisk, norsk bokmål og russisk. Og spesielt hindi kan jo f.eks. være kjekt for deg, da. Måten man får lasta inn disse her på, er hvis man tar 'customize' her, og så ser du alle mulighetene, og så kan du bare klikke av fordi du gjør arabisk også, ikke sant, og så videre. Bare klikke av fordi du vil ha. Og du kan selvfølgelig sette en som standard. Hvis du f.eks. ofte vil bruke hindi, så kan du velge det som standard. Og da kan du også sette det på en sånn shortcut, sånn at den automatisk leser teksten. Ikke sant? Så nå f.eks. er den jo satt på engelsk. Da, så hvis jeg da velger dette her og tar alt esk Skulle det teoretisk funke, men det funka ikke. Ja. Option esk, ja. Hva er det du trykker da? Vi skal prøve en annen. Prøve Read more posts. Ja, ikke sant. Der får du den. Men det er jo ikke så praktisk hvis man vil prøve ut alle de forskjellige stemmene og sånn. Det er også en sånn kommando på kommandolinja. Say. Så man kan da gjøre med V og så stemmen. Så hvis man gjør sånn, så får man se Nei, skal vi se. En gang til. Sånn. Så får man se lista over alle forskjellige språkene. Og også hvilke språk eller hvilke språk de støtter, ikke sant. Så da kan man gjøre ting som Skal vi se her, hvis vi da tar for eksempel indonesisk Så har vi da Saya adalah orang Indonesia, apa kabar? Det er faktisk ikke så dårlig. Det er ganske bra indonesisk uttale. Så lite grann sånn klikking og sånn, men allikevel, liksom. Skal vi prøve på hindi, for eksempel, da? Jeg må bare ha anførselstegn her. Sånn. चीन ने अमेरिका को शीत युद्ध की मानसिकता से ग्रसित करार दिया है। चीन ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि अमेरिका ने चीनी आईटी कंपनी हुआवे को निवेश नहीं करने दिया। Som nok en gang så er ikke jeg indisk ekspert, men det høres faktisk ganske bra ut. Jeg kan godt tenke meg at det kan være veldig ålreit måte å leke seg med å lese forskjellige artikler høyt mens man følger med og prøver å kjenne igjen, ikke sant? Eller bare enkelte ord og så videre. I og med at det er en sånn kommandolinje, så kan man også bygge script, ikke sant? Så jeg kunne ha et Ruby-script som automatisk leser ut et eller annet. Jeg vet ikke nøyaktig når det hadde passa, men du kan kanskje tenke på muligheter å bruke det på. Eller russisk. Skal vi se В Афганистане микроавтобус с семьей, возвращавшийся из роддома, подорвался на мине. Жертвами стали шестеро человек, включая новорожденного.
Ganske bra den også, ja. Siste kan jeg vise deg på kinesisk. Den er faktisk veldig, veldig bra. Jeg tror det er for at kinesisk på en måte egentlig funker veldig bra på sånn, fordi at de har liksom alt er brutt opp i stavelser som har sin definerte tone og sånn, ikke sant? Så på en del, altså av og til, altså ikke, det er ikke helt perfekt liksom, men av og til så høres det seriøst ut som altså som en radiostemme eller noe. Det er liksom like, altså nesten som man tror at det er ekte, alt jeg vil si. 软实力一词被哈佛大学著名学者约瑟夫奈提出已经22年了。在这20多年里，美国因为过度仰仗。 Ja, uansett, jeg ville bare raskt vise deg det, så kan du se om det er noe som du synes er praktisk, om det kan integreres i noen språklæringsprogram eller sånne ting.